President, jeg innledet denne stortingsperioden med å si at denne forsamlingen har det til felles at vi alle ønsker å gjøre Norge enda bedre. Jeg oppfordrer Stortinget til å ikke mistro andres intensjoner til å arbeide sammen for å løse de store utfordringene Norge står overfor. Noen måneder senere så står jeg ved denne oppfordringen. Vi skal tro på hverandres gode intensjoner og bidra til saklige, opplyste og konstruktive debatter. Vi skal stå opp mot hatprat, vold og ekstremisme. Det er det ingen i dette storting som ønsker. Stortinget er den viktigste demokratiske institusjonen i Norge. Det som sies her på denne talerstol betyr noe. Derfor opplevde regjeringen det som viktig å følge oppfordringen fra en samlet opposisjon om å beklage Sylvi Listhaug sitt innlegg på Facebook. Jeg deler den vurderingen Knut Arild Hareide hadde på en avis, der han sa det var en uforbeholden unnskyldning som kom fra Sylvi Listhaug til slutt, og det har betydning nettopp fordi det kom fra Stortingets talerstol, har han sagt. Jeg merker meg at enkelte ønsker å tolke denne unnskyldningen. Jeg synes vi er på ville veier når vi tolker intensjonene i folk, hva folk sier. Denne talerstolen betyr noe. Når noen unnskylder her, betyr det noe. Og Sylvi Listhaug og ansvarlig statsråd Jan Tore Sanner allerede gitt uforbeholdne unnskyldninger. Nå har Sylvi Listhaug trådt tilbake, en avgjørelse som hun selv har meddelt statsministeren. Det er en avgjørelse vi i Høyre respekterer. Og så håper jeg at vi får et ordskifte fremover som er preget av tillit til hverandre og gjensidig respekt.